Ikke lett, men gammel mann. Ja, vi holder på med oppgave 1 og gjennomgår punkter. Litt sent inne. Ja. Men, og poenget her er at vi går fra utgående faktura, og dermed ser på en måte hele tiden gyldighet vi sjekker. Men hva hvis vi kontrollerer for eksempel derfra til dit? Bare for, nå går det utenfor oppgaven. Hva kontrollerer vi egentlig da? Når vi tar utgangspunkt i ordresedler og ser om de har blitt levert. Hva sjekker vi da? Hva sa du? Ja, at du, ja, det er omvendt her med at du ordrer, sant? At du på en måte har levert det du har fått av ordret. Ja, sant? Du må tenke, men ja, du tenkte jo egentlig innkjøpsområdet. Ja. Men det er helt korrekt som du sier, at den alle ordrene du har levert, eller fått inn, er også blitt effektuert, at du ikke har gått glipp av noe salg. Og så har jeg spurt om, hvor mye taper vi på, hvis det er et hull her? Da sjekker vi fullstendighet av salgsinntektene, for da er utgangspunktet vuggen, og da går det på fullstendighet. Hvor mye taper vi hvis vi oppdager en vare som egentlig skulle vært solgt til 100, og en varekost på 60, og så den er dessverre ikke blitt levert, fordi at den havna bakerst i skuffet. Hva har vi tapt da? 40. Fordi at vi har heller ikke levert varen. Ja. Du har gått glipp av et salgsinntekt på 100, men du har også spart det for en varekostnad på 60, for du har ikke levert varen. Ok, men så tenker du, ja, men det som er mer alvorlig, det er om det er lekkasje her. Hva hvis vi har en vare her, som vi har levert, men ikke har fakturert? Da tapper vi 100. Sant? Sånn er det vi egentlig gjør på salgsområdet, for det utgangspunktet er fullstendighet. Da er startpunktet der transaksjonen starter. Og det er den veien vi vanligvis gjør. Her beskrives egentlig en litt utradisjonell revisjonshandling for salgsområdet, fordi at utgangspunktet er utgående faktura. Og da er det gyldighet med en gang, for da går vi den veien. Komplisert? Det er ikke komplisert, men det bare må liksom på en måte få inn den måten å tenke på. Når vi går den ene veien, så er det gyldighet, når vi går andre veien, så er det fullstendighet. Hvor starter vi? Vuggen eller? Starter vi regnskapet, så er det fullstendighet. Nei, så er det gyldighet. Eksistens. Starter vi vuggen, så er det fullstendighet. For å sjekke at alt som var i vugga faktisk har kommet fram. Hvis du starter i hovedboka, det som er bokført, så kontrollerer du gyldighet eller eksistens. Sant? Og her starter du på utgående faktura. Og dermed så er det gyldighet du sjekker. Hvis du starter der transaksjonen starter, vuggen, der på en måte ting starter, for eksempel på alle ordrene som kommer inn, så er påstanden du da sjekker, er på fullstendighet. At alt som lå i vugga, kommet inn i en vugga, faktisk har gått videre og blitt resultert i en utgående faktura og en bokføring. Og systemet vårt, det er jo at vi her er på en salgsinntekt, hvilket egentlig tilsier at vi skal revidere for fullstendighet, hvilket tilsier at vi egentlig skal starte ved vuggen. Men her starter vi faktisk med det som er bokført av salgsinntekter i form av utgående faktura, og så sjekker vi det mot pakkseddelen, og da er det dette her pluss en gyldighetstest, som er ganske få av, og det har vi jo sagt dere før i dag, at når det gjelder gyldighet av salg, så gjennomfører vi ikke så mye tester av det, for at vi i stedet tar eksistens av kundefordringer. Vi skal komme tilbake til dette her også. Ja. Ok, og så punkt 5. Ta et utvalg av utgående faktura og kontrollere at de er betalt og at betalingen er riktig bokført. Ja, det går jo også på gyldighet. Jo, at de også er da går det på verdsettelse. Da snakker vi om kundefordringene. Er kundefordringene korrekt verdsatt? Men du kan godt si at og egentlig nøyaktighet også av kundefordringene, for at de er på en måte, hvis de er betalt, så er de også nøyaktige. Men du bruker ikke begrepet verdsatt for salg, men da er det at kundefordringene, balanseposten, er korrekt verdsatt. For det er påstanden du bruker for balanseposten. Ja, egentlig, jeg tenkte på det i og med at det var verdsettelse. Nei, egentlig så går ikke dette på periodisering, for det går bare at den er betalt, det står ingenting om periodisering her egentlig. Jeg tenkte også på det.
Ja, at det kan ligge periodisering. Ja, men her står det, jeg tror de mener at det kun betalingen er riktig bokført, at det kun... Så det er naturlig å tenke på det, men jeg tror det ikke er tenkt på egentlig periodisering her. Og det, jeg vil jo også si, som det står her, at du kan jo stille spørsmål med... med det står gyldighet eksistens da, egentlig, altså eksistens av kundefordringer. Og korrekt verdsettelse av kundefordringer. Men det stilles jo også spørsmål med egentlig nødvendigheten av den kontrollen her da. Altså hensiktsmessigheten av den. Da er det bedre å ta det per årsslutt, at kundefordringer som står skyldig per årsslutt blir betalt. 6 er vel enklere. Send saldoførsel til alle kunder med saldo større enn kroner x. Følg opp avvik. Bekrefte eksistens av kundefordringene. Og så står det gjennomgå kopi av pakkseddel, utgående faktura og registrering i lagersystemet ved årsskiftet, og sjekk at salget er registrert i konto i samme periode som vareutgangen. Det fant sted, og det er jo periodisering, sant? Og det siste, gjennomgå kundefordringene. Nei, ja, ja, du kan si altså motposten, du kan si, du kan godt ta med verdsettelse av kundefordringer, men du kan si at, for du kan si det at du kontrollerer periodiseringen av salg, bekrefter jo også indirekte at kundefordringen er korrekt verdsatt. Men det vil nok primært så er det på en måte periodisering av salgsinntektene du kontrollerer. Men du kan ha som en sånn parentes at du også sjekker verdsettelse av kundefordringen. Gjennomgå kundefordringene sammen med ledelsen og påstå at det er foretatt tilstrekkelig avsetning for usikre fordringer. Og? Ja. Her. Gjennomgå kundefordringene sammen med ledelsen og påstå at det er foretatt tilstrekkelig avsetning for usikre fordringer. En høyere verdsettelse, sant? Det sier at kundefordringen er korrekt verdsatt. Hvordan verdsatt vi kundefordringer? Jo, det er pålydende minus en avsetning for usikre. Sant? Altså, kundefordringene, de går jo, det er pålydende. Husk akkurat i tilfellet med fjordata, konto 1500, kundefordringer, og så gjorde vi en 1580, eller hva det var, avsetning for usikre. De kundefordringene her har en pålydende, hvis du ser, går gjennom alle utgående fakturaene, så står det der pålydende på kundefordringene for 1000, og så har vi summert opp alle dem som vi regner med at vi kommer til å tape litt på, vurdert dem til 100, og da vil det stå presentert i balansen, kundefordringer netto 900. Og det vil si at da har vi verdsatt dem til 900, selv om de har pålydende, altså på en måte fakturasummen som framgår av fakturaen er til sammen 1 million, så har vi vurdert at det kom til å tape 100 av dem, slik at nettoen er 900, og det gjør at kundefordringene er verdsatt korrekt til 900, ikke er lik pålydende til 1000. Men blir det ikke litt periodisering? For det, du kan godt si at det er periodisering på den måten at du periodiserer tapet til korrekt periode. Altså her må du regne med å tape 100, men dere går veldig langt, synes jeg. Jeg ville stoppe med verdsettelse, men du kan godt si at det her gjør at, la oss si at du avsetter dem 100 nå i 2014, da. Og så på en måte konstaterer du dem tapt i 2015, da må du avskrive dem, for da går selskapet går konkurs, da. Og du taper faktisk dem 100. Da kan du si at i så fall, så ville det også det her medført at du fikk korrekt periodisering, for det tapet hørte hjemme i 2014, selv om selskapet gikk konkurs i 2015, for at fordringen var i grunn allerede i prinsippet tapt, da, allerede ved nyttårsskiftet, men du fikk ikke konstatert tapet før i år. Så da blir det også, som du sier, korrekt periodisering. Da. Men jeg tenker nok mest på verdsettelse. Ja. Mangler vi noe her da? Ja.
tenk på, skal vi ta oppskriften vår? Test og kontroll er ikke aktuelt her da. Det er jo substanshandling alt sammen. Nei, ja, her er, ja, ja, jo, her er på grensen, her er, nei, vi, det er forsvitt, det er ikke substans. Ja. Hvor er vi nå? Ja, det er fortsatt substanshandling. For du sjekker substansen, du sjekker ikke signaturen at de har gjort jobben, du sjekker innholdet i... Så, ta et utvalg av inngående utgående faktura, kontroller mot tilhørende. Da gjør du den kontrollen. En test av kontroll her ville gått ut på. Ta et utvalg og kontroller at innkjørssjefen har gjort jobben sin. Signert. Ikke bare signert, men faktisk også gjort jobben. Ja. Men da sjekker du om han har gjort den her. Men her er det du selv som tar utvalget og kontrollerer at det er en pakkseddel mot pakkseddel. Da er det en substanshandling. Mens hvis du hadde kontrollert om innkjøpssjefen hadde kontrollert og signert, da er det en test av kontroll. Nei. Ja, men du, det er du som gjør det. Ja, når det er du som gjør den testen, da tester du substansen. Du tester ikke at kontrollen er gjort. Du sjekker substansen. Altså, du kan si at du har utgående faktura, du har pakkseddel. Og da sjekker du at utgående faktura har en substans i form av en leveranse, i form av en pakkseddel. Du sjekker substansen selv. Hvis det var en test av kontroll, så hadde du gått på den samme, og så har du sett, har innkjøpssjefen vært her og gjort jobben sin, nemlig å teste mot substans. Ja. Men da må du også kontrollere at den har gjort jobben, ikke bare signaturen, men da må du også signere, sjekke at pakkseddelen er der. Men da sjekker du ikke pakkseddelen for å sjekke substansen, men du sjekker pakkseddelen for å sjekke at han har gjort jobben sin. Så test av kontroll, det er teste at vedkommende har gjort den kontrollen han er ment å skulle gjøre. Så alt det her er substanshandlinger. Du kan si at kanskje så to første ligger i grense, altså kontroller tett nummerserie. Nei, det er egentlig en substanshandling det også. Fordi at hvis det her var en test av kontroll, så må du teste at selskapet har et system som sikrer at det er tett nummerserie. Det er over. Her står det ikke. Her er du som revisor som sjekker, la oss si i desember måned, så tar du alle... utgående faktura, og så sjekker du at det er ingen hull i nummereringen av dem. Da sjekker du substansen, det her selv, at substansen er der. Mens en test av kontroll her vil være å sjekke systemet som sikrer korrekt nummerserie. Om det fungerer som det skal. Test om de har gjort jobben sin, kan godt si. Tenk, test at de har gjort jobben sin. Skal vi gå på revisors håndbok og se på definisjonen? Hva sa to? Fordi... Det er litt viktig å ha på plass. Skal vi se, ordlista er side 40, cirka, ikke? Side 60, tenker jeg. 62. 62. 62. Midt på så står det test av kontroller. Har dere knotet noe her før? Står det ingenting? Ja. Hadde ikke boka, nei. Nei. Det dere kan notere foran... foran test av kontroller i margen der, så kan dere notere ISA 330,8.8. ISA 330,8. Skal vi ta substanshandlinga med det samme? Litt lenger opp, sant? S kommer foran T i alfabetet. ISA 330,18.
Det var noe det, men vi må nå se hva det her for noe, da. Da står det altså test og kontroll. Revisjonssamling som er utført for å vurdere måleffektiviteten av kontrollene med hensyn til å forhindre eller avdekke og korrigere vesentlig feilinformasjon på påstandsnivå. Her står det altså måleffektiviteten. Men det er på en måte, altså om de på en måte har vært effektive på å oppnå målet om gyldighet, for eksempel. Om de kontrollene har vært effektive på å oppnå målet om gyldighet. Men du kan si at egentlig så består det for å sjekke om vedkommende har gjort jobben sin, kan liksom folkelig ta det. Men skal vi se på ISA 330? Punkt 8. Side 250. Og der står det, revisor skal under øverst, altså det som er fordelen med de standardene sånn som er i dag, at de har gode overskrifter. Her står det for eksempel tester og kontroller. Sånn? Og da, hvis dere til eksamen febrilsk må lete, da, så er det mye lettere å lete når du kan finne overskriftene sånn at du vet hvor du skal lete. Hvis du kan se på siden etterpå, så står det overskrift substanshandlinger, ser dere det? Og da står det, revisor skal utføre tester av kontroller, det sier seg selv at du skal teste at kontrollen har vært der for å innhente tilstrekkelig og hensiktsmessig revisjonsbevis. Og her står det også punkt A, revisors vurdering av risiko for vesentlig feilinformasjon på påstandsnivå omfatter en forventning om at kontrollene fungerer effektivt, og så står det egentlig noe ganske viktig i parentes. Det vil si at revisor planlegger å bygge på kontrollens effektivitet og fastsettelse av typen, tidspunkt og omfang av substanshandlinger. Det er på en måte å bekrefte og på en måte at du fortsatt kan stole på at han har gjort jobben sin. Og så har du substanshandlinger. Og det er da definert på side, eller i ordlista. Utformet revisjonshandlinger som er utformet for å dekke vesentlig feilinformasjon på påstandsnivå, omfatter detaljtester og analytiske substanshandlinger. Og så står det da litt mer detaljert, ikke så mye mer detaljert da, men ja, det står egentlig fortsatt ikke så detaljert hva han faktisk gjør, men han sjekker på en måte substansen selv da. Så vi kan si, i det tilfellet her, for å ta det konkret da, så vil en av utgående faktura mot pakkseddelen, så innebærer en substanshandling at revisor tar utgangspunkt i utgangsfaktura og sjekker selv at det er en substans i form av pakkseddelen. Hvis det snakker om test av kontroll, så sjekker han at innkjøpssjefen har gjort den jobben. Eller ikke innkjøpssjefen her, da. Det blir jo en eller annen på salg. Da. Internkontroll, en som er satt i den jobben, har gjort den jobben. Hvis det er sånn at en skal gjøre den jobben, det vil han sannsynligvis ikke gjøre, da, for at det her er knyttet til gyldighet av salgsinntektene, og de er sekundære. Eller gyldighet er sekundært, men i så fall så må man sjekke om at den jobben er gjort. Så kanskje sjekke at jobben er gjort er en grei dagligdags måte å si det på. Så skulle vi altså sjekke da om det her er, om vi er på en måte er tilstrekkelig. Nei, du kan ta kun substanshandlinger hvis det her er lite bedrift, med dårlig arbeidsdeling. Så sier du at her, altså sånn som i Finnfjordsen tilfelle, hvor det var liksom han som hadde hele greia, så har han så mye kontroll at de dropper å stole på internkontrollen. Husker han figuren der? Ok, du gjennomfører alltid litt substanshandlinger hvis du har god IK, god internkontroll. Hvis du har dårlig IK, så gjennomfører kun substanshandlinger. Og hvis det er lite bedrift, eller hvis det er bedrift hvor en person har for mye fullmakter, så dropper du test og kontroller, gjennomfører kun substanshandlinger. Men det tenker ikke du å ta stilling til her. Altså her er på en måte, her skal du sjekke om det som er gjort,
tilstrekkelig. Og da er det ikke sikkert at du trenger å fylle på med test og kontroller. Men derimot... Sånn, nå setter opp seg her nå i primær. Jeg bruker nettopp, som du er inne på nå, jeg bruker denne oppskriftslista mi til å komme på ting som ikke er gjort. Periodisering, eller verdsettelse, og sekundær. Analytisk, er noe analytisk handling her? Helt tomt. Da har du allerede C-en inne, da. Sånn. Analytisk burde vi gjort for å sjekke, ta en grovtest på hvordan ting ligger an her. Det mangler. Test og kontroller har vi droppet her, som jeg sier. Altså, i tilfellet her så er det tydelig at det er ingen test og kontroller. Du må ikke ha noen test og kontroller, men du skal gjennom substanshandlingene ha oppfylt alle revisjonspåstandene. Enten ved test og kontroller eller substanshandlinger. Primær. Fullstendighet av salgsinntektene, har vi tatt den. Ja, ganske bra, men det kan hende at du burde tatt noe mer også. Kan jo hende at vi skulle gått inn på internkontrollen, eller altså... Men vi har nå sjekket litt fullstendighet da. Primærkontrollen for kundefordringer er eksistens. Nå tar jeg primær hele tiden, eller samtidig da. Den har vi tatt ganske bra gjennom kundeforespørselen, men er det en liten svakhet ved kundeforespørselen? Kunne kanskje ha dekket noen, også noen lavere, noe tilfeldig. For klart at hvis vi tar alle større enn, så kan det jo hende at vi ekskluderer, la oss si, hvis vi ekskluderer alle under 10.000, eller ja, la oss si 10.000 nå, så har vi 20 sånne, så er det sammen 200.000. Så vi bør jo kanskje ta et lite tilfeldig utvalg også av dem under. Periodisering har vi tatt det. Ja, verdsettelse har vi tatt. Sekundære da, fullstendighet av kundefordringene har vi tatt gjennom fullstendighetstest. Og når det gjelder salg, så har vi tatt gyldighet gjennom eksistenskontroll av kundefordringene i punkt 6 her. Så har jeg sagt at dere i tillegg til dette også bør ta med. Ja. Ja, jo, de tar imot ordre. Vi har også testet en del tilfeller der på en måte... Nei, det forsvinner kanskje poeng at de ikke har testet så mye pris. Det er klart sånn som her nå, utgående faktura mot pakkseddel, så burde vi kanskje også teste at prisen var korrekt da. Sant? Det er det kanskje du tenker på. Ja. Ja. Her tester vi PET-nummer i forhold til at det som er kvantumet som er levert også blir fakturert. Nei, det er kanskje litt lite pristest her, altså på en måte at faktureringen henhold til pris, godkjent pris, og det er klart at det vil vi kanskje også til en viss grad kunne fange opp gjennom bruttofortjenesteanalysen. Sånn, hvis vi tar for dårlige priser, så vil det bruttofortjenesten gå ned. Men det er fortsatt et godt poeng, det også. At vi kanskje burde sjekke litt mer pris. Og så en annen ting jeg bare tar med, sånn for ordens skyld, som jeg gjentatt før også. I tillegg så sjekker vi også dette med presentasjon og innhold. Ta med også det at vi skal sjekke inn mot årsregnskapet, presentasjon og innhold. ISA 315.A124C, som går på dette med å sjekke regnskapet utenom selve påstanden. Ja, det står i løsningsforslaget at kanskje man skulle gjort mer fullstendighetskontroller, at det bør være kontroller som fanger opp eventuelt ikke fakturerte ordre og leveranser. Men nå har man til en viss grad gjort det her, da, men... ja, men at det burde vært noe på en kontroll på det da. Enten substans eller test og kontroller, men sannsynligvis substans da. Artig.
Få ganger har jeg brukt så lang tid på en oppgave her som dette, så det, men det synes jeg bare artig. For det engasjement, og det gjør at dere lærer. Men jeg tenker, det noe viktigere med test og kontroller da, enn substans i forhold til stendighet, som at du går enda lenger tilbake som ser på leverandøren og hvordan du kroppen er. Ja, eller kunden, ja. Ja, ja, men sant? Og da berører jo du noe som vi akkurat var inne på lenger opp her. Dette her, sant? Nei, litt lenger opp, fullstendighet. At ofte kombinasjonen av god internkontroll, både på overordnet og store, gjør at du ofte helsemessig gjennomfører test og kontroller for å sjekke fullstendighet. Altså skal du sjekke fullstendighet, så må du ofte innom test og kontroller. Og det som du sier, at det kan gå til at vi skal gjort litt mer der, og sjekke ordre, leveranse, fakturering. At det ikke er noe lekkasje der. For det gjøres ofte på det området her, da, så er det ofte at det du må gjøre. Eller kan være lite. Altså det kan også, det er ofte det at du kan ha god, la oss si at du kan egentlig i prinsippet ha god internkontroll. Men det kan godt hende at en person har for store fullmakter, har for mye, slik at du velger å gå på det likevel. Litt avhengig av størrelse, men det er klart at men jeg synes det blir, men likevel så mener jeg at i det tilfellet du nevner der da, så vil jo faktisk likevel revisjonsrisikomodellen ligge der som en overordnet rettesnor. For det er klart at hvis du kommer til en bedrift av deg, det er lite bedrift, men de har ting på stell, sant? Ting fungerer, og du vurderer faktisk den kontrollrisikoen er ganske lav, for den er jo flink, og det er ordentlig, og den er ryddig og alt sånn. Og det er klart, da vil jo du på en måte si at da kan jeg si at, at oppdagelsesrisikoen kan gå opp, og du trenger ikke gjøre så mye jobb for å få den ned. Kontra at du kommer til en rotete bedrift, så vet du, her er det så mye rot, her må jeg virkelig plukke ut innmari mange. Så dermed så vil jo på en måte, selv om vi da sier at vi ikke gjør så mye test av kontroller, eller du skal jo teste at den virkelig fortsatt er ryddig og sånn da, så vil jo det medføre at du gjennomfører flere, i det tilfellet hvor den er rotet til, enn den er ryddig. Så modellen ligger jo der likevel da, også i små bedrifter, mener jeg da. For det er jo sånn, det er jo helt logisk å tenke på at ok, han er ryddig og her kommer vi til dekket bord, da vet du at da gjør ikke du så mye arbeid i form av substanshandlinga, så dersom du kommer til en som er rotet til. Men du skal jo da sjekke at han som er ryddig fortsatt er ryddig. Det er det en test av kontroll går ut på. Ja. Altså fiktiv faktura. Oh, ja, du tenker på han i Ålesund, eller i Kystverket? Ja. Mm. Ja. Det blir jo testet av kontroller, for det blir mer... Ja. Ja, men det er en revisor som hadde det... Hvordan han skulle oppdage revisor. Altså, en ting er, altså, internkontrollen i Kystverket, altså, det som rettssaken da gikk på der, det var jo hvem som hadde skyld. Hvem hadde skyld i tapet som Kystverket hadde hatt på grunn av falske fakturer? Var det dårlig internkontroll i Kystverket, eller var det dårlig revisjon av revisor i leverandørselskapet? Ja. Sant? Og for å ta internkontrollen i Kystverket, så er det klart at de burde kanskje hatt flere altså to personer til å godkjenne. Og så, altså, spørsmålet er også, hvis kunne noen ha snappet opp at han satt, at dette kom fra en leverandør der han var involvert, så burde jo på en måte en annen person hatt noe å gjøre med den leverandøren. Men jeg kjenner ikke nok detaljer til hva som egentlig skjedde. Ja. Ja, og så er spørsmålet også, la oss si en budsjettoppfølging burde kanskje gjøre at, liksom, hvorfor i verden har vi brukt så mye penger på det der? Hva er det for noe? Også, altså på en måte, så det klarte... Ja, eller internkontrollen i Kystverket burde vært bedre, slik at den kunne fanget det opp selv på et tidligere tidspunkt. Så er spørsmålet ditt om revisor i leverandøren, om han kunne fanget det opp. Det er klart at han burde jo da sjekke for eksempel mot en kontrakt da. Ja, men du kan jo ikke gjøre det mot alle.
Nej, men det är sån du ska gärna ha kanske en eller annan signatur från en kunde på att alltså du tar utvalet, ja. Ja. Att jag har en reell kund, en reell order. Och då blir det testat på. Alltså visst du checkar om de har ett system som gör att de alltid ska ha en kontrakt mot en kunde eller ha en bekräftelse från en kunde. Visst du testar om de har system så är det en testad kontroll. Visst du själv checkar går in på några bilag och checkar att de på det bilaget har en substans i form av en signatur från Kystverket i tillfället här som kunde så är det en substanshandling. Visst du checkar konkret substansen på ett bilag. Det kallas detaljtest, sant? För det att du tar detaljerat en faktura och checkar substansen för den. Men kontroll, testakontroll är att du checkar kontrollen och checkar att det är kontroll att sällskapet har en kontroll för exempel mot att man ska ha en låt säga en signatur från kunden. Den vill ju många det här då. Ja, men kunde ju ha lagt ut att Kystverket är någon fått en kontrakt och så fortsätter. Ja, men det är klart också. Ja, men då borde ju kanske revisor i leverantörsällskapet säga si att den som då kontraherade det här borde varit en annan än den personen. En annan ansatt i Kystverket. Och därmed så kommer du in på detta med arbetsdelning och sånt också. Att involvera flera personer. Man kan inte leide inte själv, tänker jag. Man kan inte leide inte själv. Man kan inte sagt att vi kan en konsultation av han där som jag finner med. Alltså, Alltså, ja, ja, alltså jag vet inte riktigt vad som har skett alltså, men jag vet varför att han på något sätt satt och godkänt ingående faktura själv. Men jag känner inte nog detaljer på vad som skedde, men det är i alla fall alltså du kan se det är i alla fall ett slående exempel på att det är inte alltid sån att en faktura som blir betalt faktiskt bekräftar giltighet då. Vanligtvis så gör det. Men det kan vara undantag det är egentligen pröva och huska också det med den det caset. Så skulle vi så checka då om de faktiskt hade fått den konsultation på något sätt som de hade betalt för. Ja, och så klart också han kunde ju lurt på hur ser världen det sällskapet med en ene ansatte som är en karl här. Hvordan kan han har han gjort nok timmar till att generera sån intäkter när uppe till sitt med en jobb i Kystverket? Dessutom visste han att han jobbar i Kystverket. Sant? Det borde också kanske ringt till Bjelle. När han och jag har en sån avtal med Kystverket. Det att han faktiskt jobbar där, sänder faktura till sin arbetsgivare, borde kanske också gjort att det ringt till Bjelle. Men kan han checka hur många ansatte som är i hans? Ja, det är klart att hans när han jobbar hos leverantören så har han reviderar ju lön då och där ser ni hur många ansatte det är. Nu vet inte sällskapet till han leverantören här alltså om det var bara han och som eneste, men låt oss se si, visst det kunde vara han då, hur kunde han generera intäkter låt oss säga si, på en miljon i tillägg till att ha en jobb i Kystverket? Är inte det utöver hans kapacitet på något sätt? Och då ville det vara alltså det är klart då ville vara extra på vakt. Nu känner inte kan gå till att snacka i tåkar i förhåll till det som faktiskt var reellt alltså men det måste ligga något här då. Så men det är klart ja, du känner ju antal ansatte, du vet väl. Alltså det är samma som jag gör på revisionssällskapet. Han har tre revisorer då. Ska generera så många timmar, låt oss säga en och en halv miljon i året. Nej, 2 miljoner i året i intäkter, sant? Visst den plus i dag genererar 5, börjar lura på vad är det här för något? Och det blir lite samma där och han fyren som då har en full stilling i Kystverket, kan han tillägga generera så mycket intäkter från sitt sällskap utan ansatte? Jag vet inte om han hade ansatte en gång alltså. Den gången så var det absolut krav, var det ett AS så måste ha revisor den gången det här skedde för att 2011 alltså från regnsåret 2011 så är det sånt att sällskap under 5 miljoner i omsättning släpper revisor. Så du kan då förvänta dig att sällskap som helst som har det under 5 miljoner. Ja. Mm. Ja, det är två andra ett par andra kriterier då. Det ska vi komma tillbaka till. Men huvudkriteriet är 5 miljoner i omsättning. Då så snackar man om att häva den gränsen. Ja. Ja. Det är klart visst omsättning under 5 miljoner släppt har revisor och då är det ju
Da er det andre systemer som måtte oppdage det. Men det var jo internkontrollen i Kystverket som oppdaget det til slutt. Ja. Ja, det var dem som oppdaget det. Men da var det med å tappe opp. Ja, men han har ett, altså han har egentlig ja, altså og det har vi jo nevnt da. Han har ett en ting å forsvare seg med da, revisor. Og det er på en måte at vi har en metodikk som egentlig til en viss grad forutsett at ting som er betalt også er gyldig. Det er sånn vi har bygget opp metodikken vår da. Men så kommer jo dette at den burde kanskje likevel oppdaget på grunn av ettersøkt kontrakter og etter sett på kapasiteten til selskapet i forhold til inntekter som er skapt og sånn. Men ja, revisor, hvis du, det kommer vi også tilbake til når det gjelder rammevilkår. For å operere som revisor så må du ha en minimumsforsikring på 5 millioner. Og det koster cirka en premie på en, når de holder på å være 10 000 i året, kanskje en 15 nå. Så det må du ha, du får ikke lov å drive som revisor uten å ha det. Ansvarsforsikring. Ja, skal vi ta pause da? Så skal vi i hvert fall gå over til oppgave 2 etterpå.